Er det lyd i meg? Hører alle? Jeg tror jeg høres ganske greit ut. Jeg hører i hvert fall meg selv, det holder det. Det er nok. Kjære venn, det er godt å være her igjen. Skikkelig godt. Jeg har liksom tenkt på flere av dere ganske lenge. Jeg har tenkt, kommer den, og kommer hun, og kommer han. Og det blir noen ansikter. Jeg er veldig dårlig på navn, da. Men det er noen som har festet seg spesielt, selvfølgelig, men ellers er jeg litt dårlig på navn. Men ansikter. Og det er liksom så godt å bare se igjen ansikter. Og kjenne liksom den der... det er godt å bare hvile blikket på ansiktene og si, det er godt å møtes. Sant? Og så er det liksom litt sånn, jeg sier liksom, ja... Elin og Ulf skal reise, så er det litt sånn begravelsesystem. Liksom. Ja, altså. Siste møte med Solfrid, og nå må dere gi skikkelig kollekt, liksom, og bare sånn. Ok. Det er fredag, og vi har en hel helg i hans nærvær foran oss, jeg tenker. Vet du, det er en seier når mennesker følger Gud. Det er alltid en seier fordi vi eier ingen. Det er så viktig at jeg pleier å si det mange ganger, og veldig mange andre sier det også. Den du elsker, setter du fri. Setter fri til å tjene, setter fri til å gjøre det som de er skapt til, det de er født til. Det er veldig mange ganger, jeg har veldig lyst til å holde på alle jeg har tjenest, jeg skal adoptere alle og ta dem med meg hjem. Min bjørn, han finner stadig ut det når han kommer hjem at det ligger noen på gjesterommet eller et eller annet, for da har jeg vel adoptert en eller annen og tatt med hjem. Men det er noe med at vi blir så glad i folk, og avskjeder gjør så vondt. Jeg har kjære, gode venner, og jeg gråter like hardt hver gang. Og jeg skal være ærlig, jeg gråter når jeg reiser herfra også. Det var vondt å reise sist jeg dro. Det var vondt gangen før der også. Fordi det er noe med det, når vi er sammen, så vi kan tillate oss å bli så endelig glad i hverandre. Og det å møte sånn felles, på tvers av, fra forskjellige kanter, det synes jeg er en sånn berikelse. Vi snakker ikke om lære, vi snakker om Jesus. Og vi snakker bare om hans nærvær, og så er vi oss selv. Noen er stille, og noen er høylytte, men alle bare er seg selv, og jeg trives så godt. Og jeg anser det her til å bli en sånn helg hvor virkelig Jesus skal få lov til å fortsette på det han har begynt med på dette stedet her. Virkelig. Så det er, ja, det er veldig godt å være her. Jeg har kjent hvordan Guds ånd har vært veldig sterk i forhold til dette besøket. Så. Og det er ganske spesielt, fordi at noen av dere har jo da møtt mannen min for første gang. Han i t-skjorta, liksom, har han ikke skjønt at han er. Han er en varmblodig kar. Han er vant til å være nær ilden. Og det som er veldig spesielt med det at han er her nå, da, bare for liksom å presentere han litt. Han er ikke en predikant, men han er veldig skrablet i benkeradene. Veldig i ettermøter, og veldig det er jeg som står og venter på han, for han blir aldri ferdig. Men å stå her er ikke det han trives best med. Så derfor er det jeg som har det låtet, da. Bjørn kjente veldig spesielt. Han satt på jobben og kjente veldig klart tiltale at han skulle til Mosjø. Og min Bjørn er ikke så lett å rikke på. Hvis han har bestemt for at han ikke skal noe til, så skal han ikke det. Hjelper ikke hvor mye jeg prøver å overtale, hjelper ikke hvor mye jeg prøver å smiske, blunke pent, slå på de blå øyene, ingenting virker. Det lytter ikke. Men han hører ifra Gud. Han hører på meg innimellom da, men det er jo ikke det, altså.
Vad jag sa, vänta, han var inte så stark. Men nu har jag sett det. Så i alla fall så satt han på jobben och för han visste ordet så hade han faktiskt bara plötsligt sagt att han skulle till morsan. Och så ringer han mig och ger besked att jag ska till morsan. Och jag höll på att köra vägen, för jag var bara för honom. Sa du att morsan, när skedde det här? För jag hade ju allerede planlagt tur. Varför fortäller jag det här? Jo, för att jag känner mannen min gott nog så att jag vet att när Gud kallar han hit så är det något speciellt på gång. Det är något väldigt speciellt på gång. Så jag har väldigt stor förväntning, inte bara till att du och jag är här, men det att Gud också kallade han upp, så tror jag att det är något speciellt på gång. Och vi känner på en sån stämning, och jag är inte säker på om de runt mig lurer på om det var något gärnt för vi drog hit, för jag blev plötsligt väldigt stille. Jag kände på en sån djupt allvar, djupt Guds närvaro, en sån djup på att jag tror verkligen det att han önskar att briljera den här helgen. Så är det om att göra att inte jag står i vägen. Eller du, sant? Och det är det som är allvar, jag är så rädd för att stå i vägen för det han ska göra. Ja. Vi har kommit lite härifrån därför att det blev lite ord i all världen som vi var kommit från. Id flög då norrifrån ner till Oslo för att samla med mig upp igen till Trondheim. Och så låg över där en natt. Och så har vi då tagit tåget hit, och på det tåget så mötte vi Gunnil, som då kom efter, och efter på Darian så kommer då min Björn med fly. Så vi har liksom kommit lite så från alla kanter, egentligen. Gunnil här är insatt, eller var faktiskt akkurat blivit medlem i den menigheten jag står i, och är då blir kallt för menighetens missionär på Island. Så inte bara har menigheten fått ett medlem, men fått ett helt land i familjen. Ja. Det kan bli intressant. Ja, så det var en sån liten sån halvpresentation som delvis på hvor og hva og hvem og alt det her. Men det er utrolig godt å være tilbake, og det er utrolig godt å vite at det her i dette rommet så har Gud gjort mirakler de gangene vi har vært her. Folk har vittnet om at i hans nærvær så har det blivit satt totalt fri från en eller flera till inre ting, ja, men också allt ifrån angst till fysiska plager, och det har varit helt speciellt att få lov att bara beundra det som har skett här i hans närvaro. Jag tror inte det handlar om det, är inte för att jag kommer, men det är för att vi är samma. Och vi har en förväntning till han. Och så är vi med och förlöser det Gud har tänkt det. Sant? Mm-hmm. Så med flera av oss, vi ska vara samman hela helgen, så jag är liksom lite usikker på okej, här är det, för jag känner att jag känner mig överladad på det. Okej, var ska vi börja igen? Så vi kan lika gärna bara börja en sted. Tack Jesus. Vi ska läsa i Lukas evangeliet. Tack Jesus. Herre Jesus, tack för att du vaknar och blir tur. Tack Herre att du är miraklernas Gud, du har inte förändrat dig. Du är vår skapare. Du är evig helig. Tack Herre att du önskar att beröra oss mer än vi i det hela att önskar att bli berört. Så att du längtar efter att beröra oss. Och hjälp oss att slippa dig till Herre. I Jesu namn. Amen. Lukas 1. Här är det något ganska känt om när Maria får besöka ängeln. Så vi ska där, ska vi ett steg till i vart fall minst, vi får se. Och det är så flott, för det här står det, inte sant? Jag ska läsa egentligen från vers 28, men det är så vi får ju då besöka en ängel, inte sant? Jomfruen, och jag är väldigt upptatt att det faktiskt ska stå jomfru i Bibeln, för det var det ju bara.
Jeg veldig skeptisk på bibeloversettelser egentlig. Ikke det at jeg sånn, å jeg skal bare ha 1930-oversettelsen, ikke der. Men jeg synes det veldig viktig at visse ting må ikke tas ut. Og når det står for eksempel at det var en ung pike, den gangen var det normalt at det var en jomfru, i dag er det ikke det normalt. Så folk forstår ikke helligheten og renheten rundt det, som, det miraklet som faktisk skjedde. Det var en sånn liten sidespor på den, men jeg veldig opptatt av det at være nøye med hvilken bibeloversettelse du bruker. Uansett hvilken bibeloversettelse du bruker, så er den ikke korrekt. Hvis du trodde det, så var det helt feil. Fordi at grunnteksten, den har aldri endret seg. Den er akkurat den samme. Det samme har blitt overført av Gamle Testamentet, de hebraiske tekstene, de endres ikke. De bare skrives. De endres ikke. Vi må, for på grunn av vårt fattige språk, så må vi forsøke å forstå mangfoldet i skriften. Og til og med Luther, når han lagde den tyske bibelen, så måtte han finne ord for å beskrive det som var. Og egentlig alle oversettelser er ikke ord for ord. Hadde det vært ord for ord, så hadde du ikke skjønt noen ting. Du skjønner ikke noe nå, men da hadde du hvertfall ikke skjønt noe. Da hadde du til og med kanskje lest baklengs. Takk, Jesus. Men så derfor så er det noe med det å være ledet av ånden når du leser skriften. Men vær nøye på sånne ord i hvert fall, som jomfru og sånne ting. Vær nøye på det. Og ikke vær redd for å tro skriften sånn som han står. For det er også disse som har oversatt, har fått blitt ledet av den hellige ånd. Så det er ikke sånn at man skal kaste alt og bare bruke den gamle hebraiske bibelen. Alle skal lære seg hebraisk og gresk og aramesk. Det er ikke der. Vi må ikke være hysterisk. Men bare ikke være så hysterisk på at jeg står på denne utgaven. Ja, stå på den utgaven som er innblåst av den hellige ånd, som du kjenner er, som virkelig gir deg mat. Yes, skal vi se. Vi skal lese fra vers 28. Englen kom inn til henne og sa, «Vær hilset, du som har fått nåde! Herren er med deg! Velsignet er du blant kvinner!» Men hun ble forferdet over hans ord, og grunnet på hva slags hilsen dette kunne være. Da stopp der. Jeg må huske å stoppe der. Det gjør ingenting når vi stopper litt der. For det første så, når Gud møter oss, så sier han, «Vær hilset, du som har fått nåde i dag!» Har du fått nåde? Denne hilsen, hver hilsen du som har fått nåde, det betyr ok, han snakker om oss, han snakker om deg, vi har fått nåde. Dette her er faktisk noe som er, når Guds nåde er over oss, så kan vi spisse øret, så kan vi lytte. Og da videre så står det, Herren er med deg, og velsignet er du blant kvinner, er det her da? Men du er velsignet. Og det er liksom bare akkurat en sånn hilse som lyder opp gjennom tiden her, at du kan bare si at han hilser deg, du som har fått nåde. Han ønsker å ha oppmerksomheten din. Men det som er så rart er det at når vi møtes med nåde, så blir vi rettet skremt og tenker, hva er dette slags hilsen? Skal du ikke komme med dom? Skal du ikke komme med straff? Skal du ikke komme med, det er sånn det er stort sett der ute, såkalt i verden. At du, hvis du kommer til en eller annen da, på bensinstasjonen eller noe annet, og så går du til en eller annen som sannsynligvis ikke er en kristne, så blir du velsignet av du som har fått nåde. Bare, hæ? Og folk kan faktisk bli ganske skeptiske. Men hele verden har fått nåde. Det har ikke bare ikke tatt imot, sant? Så mange kan bli ganske redde på grunn av at det er nådegreiene, da. Og videre, og englen sa til henne, frykt ikke, Maria, for du har funnet nåde hos Gud. Og så kommer dette løftet, ikke sant? Se, du skal bli med barn og føde en sønn, og du skal gi navnet Jesus. Han skal være stor og kalles den høyeste sønn. Gud Herren skal gi ham hans far Davids trone, og han skal være konge over Jakobs hus til evig tid, og det skal ikke være ende på hans kongedømme. Englen er rimelig detaljert i dette kallet som han har lagt over henne. Og hun protesterer, for hun tenker menneskelig, og sier, men Maria sa til englen, hvordan skal dette gå til, da jeg ikke vet av mannen?
Vi er alltid så opptatt av hvordan skal disse tingene gå. Og så er vi, på det på en måte, vi kan gå den verdslige planen, og tenker, ja, men dette går jo ikke. Dette er jo ikke mulig. Dette fungerer jo ikke, i det hele tatt. Vi har folk her som på en måte kanskje har fått medisinsk hjelp og sånn, og ditt og datt, og sier, ja, men dette fungerer ikke. Og så ser vi ting i det menneskelige, men du må regne med ham som har gitt deg nåde. Det er langt over det vi ser i det hverdagslige. Det er noe med det at når du går til forbønn, så er det sånn, ja, hvis bare Bjørn legger hendene på meg, så blir jeg veldig, så blir jeg frisk. Ja, men det er jo, det er kjødelig, det. Du må regne med noe høyere enn det. Noe større enn det. Noe mer enn det. For at, ja, Gud bruker mennesker, men det er Gud. Alle sammen. Ikke sant? Men hun er, der selv om hun er en gudfryktig kvinne, så sier hun, så stiller jeg spørsmål, og det er lov å stille spørsmål, da. Hvordan vi alle dager skal jeg komme ut av dette kallet? Hvordan vi alle dager skal jeg bli frisk? Hvordan vi alle dager skal jeg bli kvitt denne menneskefrykten jeg har? Hvordan skal jeg bli kvitt, liksom, hvordan skal denne menigheten vokse videre? Hvordan skal kirka mi vokse? Hvordan skal familien din bli frelst? Hvordan, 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 hvordan? Vi er der hele tiden, men hvordan? Og så er denne løsningen så utrolig vakker. Englen, han sier ikke at man skal ikke stille spørsmål, man må ikke være kritisk. Det er ikke det han sier. Englen svarte og sa til henne løsningen. Den hellige ånd skal komme over deg, og den høyestes kraft skal overskygge deg. Derfor skal også det hellige som blir født kalles Guds sønn. Du kan gjerne si at det hellige som blir født skal være av Gud. Det skal være noen som er født av Gud. Ikke sant? Og så sier jeg, så forklarer han videre, litt med datten, ingenting er umulig for Gud. Og så er det dette her med alt dette her kommer, men så må hun selv gi et gjensvar. Gjensvaret hennes, det er ganske klart og tydelig i vers 38. Se, jeg er Herrens tjenerinne, det skjer meg etter ditt ord. Hennes ja forløste det som Gud hadde. Hun hadde en fri vilje også. Sant? Så skal vi en tur over til apostlenes gjerninger. Kapittel 5. Vi kan ta fra vers 12. Og det skjedde mange tegn og under blant folket ved apostlenes hender. Med ett sinn pleide de alle å samles i Salomos søylegang. Av de andre våget ingen å holde seg nær til dem, men folket hadde mange lovord å si om dem. Stadig flere som trodde på Herren ble lagt til menigheten, en mengde både av menn og kvinner. Folk bar til og med de syke ut på gatene og la dem på tepper og bårer for at i alle fall skyggen av Peter kunne falle på dem når han gikk forbi. Også fra byene rundt Jerusalem kom det mengder av folk som følte med seg syke og slike som var plaget av urene ånder, og alle ble helbredet. Amen. Amen. Hvorfor tar jeg tak i de to tingene her? I begge disse her stedene jeg har lest nå, så handler det om en skygge. Det handler om å bli overskygget. Tror du ikke det når Peter kom gående, så var de over, ble folka som ble lagt ut på bårer, de ble overskygget av Peter. Kan det stemme? Er vi der? Er du der? Det er klart det at hvis du ligger sånn, så kommer noen som faller skyggen på deg, så er du overskygget. Ikke skygg for sola, jeg soler meg her. Dette som er kjent med disse etter pinsefestens dag, var at de hadde et nærvær med seg. Det var noe som overskygget den naturlige. Som overskygget alle diagnoser. Som overskygget alt det som var umulig. Som overskygget alle disse tingene,
Var det denne skyggen som liksom, om jeg treffer, ok, jeg treffer Ulf, ja, skal vi se, jeg bare sikter litt her, så jeg treffer. Det ikke det, det ikke skyggen, det nærværet. Det nærværet av den hellige ånd som overskygger oss, så vi ikke egentlig har noe med saken å gjøre, for det han alt sammen. Og dette her med at du skal få kraft i den hellige ånd kommer over deg, egentlig kan du bruke i den hellige ånd overskygger deg. Du har ikke noe med saken, men du må bare si ja. Ja. Men skjer som du vil. Du trenger ikke å sikte på solen og alt dette her, for det, det har noe med det at Herrens lys går opp over deg. Så den der skyggen, den faller ingen steder, for han over deg. Så den, men det hans nærvær som alltid vil berøre mennesker rundt deg, om du lar han få lov til å fylle deg og overskygge deg. Og ja, jeg snakker om den hellige. Det folk som sier at du slutter å snakke om den hellige. Mye bedre kan vi ikke snakke litt mer om Gud, da. Snakke litt mer om Gud. Det viktig å prate om Gud. Og så andre, ja, men du må jo Jesus. Kan liksom ikke ha. Og så har vi liksom, ja, så har den der lille vinglete duo, da, den hellige ånd, som liksom bare kom flaksende hit og dit, som vi helst ikke vil snakke om. Men den hellige ånd er kraften som gjør at vi fødes på ny. Det er hellige ånd er Gud med oss. Hvordan kan vi la være å snakke om han som er kraften til å føde et menneske på ny, så det blir en ny skapning. Når Noahs ark skulle bygges, ikke sant, alle dyra skulle kalles inn i denne her arken, hvem var det som ropte dyra inn og plukket dem ut? Var det Noah som var og hentet dem? Nei, det var Guds ånd som dro dem inn. Det var ikke noe som var som, ja, skal vi se, skal du gå og finne den? Så bruker dagesvis på å finne rette. Nei, det var Guds ånd som dro dem inn. Det var Guds kraft som dro dem inn. Og det er sånn, det er jo, alle disse tingene er jo bilder, samtidig som det har skjedd, så er det også forbilder på Kristus. Forbilder på dette her med hvordan Guds ånd drar mennesker inn i ham for å reddes. Det står det Jesus at sier at Helligånden er talsmann. Han skal lære dere og vise dere alle ting. Skriften er innblåst. Altså ved den hellige ånd er hver eneste bokstav plassert på disse sidene. Jeg vet ikke om du har opplevd det noen gang når du leser Bibelen, så er alt bare tørt og tørt og tørt og tørt og tørt, og plutselig så er det som om skriften bare hopper opp. Det er jo ikke normalt. Hva er det? Det er den hellige ånd som bare forsterker. Det er Gud med oss. Vi sier jo Gud Fadre, Gud Jesus, og så sier vi faktisk Gud Hellige Ånd. Det sier vi faktisk i statskirken. Den Hellige Ånd må få lov å få sin plass igjen, fordi at det er når den Hellige Ånd overskygger oss, at han får all ære. Altså Gud, Fader, alt det Jesus gjorde var for å forherlige Faderen. Ikke noe menneske, ikke seg selv, ikke den Hellige Ånd heller, men alt det Jesus gjorde, det var i kraft av den Hellige Ånd. Det var å gjøre Faderens vilje, sånn at Faderen ble herliggjort iblant folket, og de priste Gud. Og det ønsker jeg meg iblant Guds folk. Uansett hva det står på veggen, så ønsker jeg meg at mennesker skal se de gjerninger som han gjør, og de skal prise Gud og si sannelig er Gud midt iblant oss. Amen. Jesus underviste mye om Helligånd. Hvorfor sier vi da at det ikke er viktig? Når det var viktig for ham. Vi trenger faktisk å lære på ny og bli kjent med ham.
Og den hellige ånd ikke en vettaskremt due som bare skal komme der og vifte med fjøra. Og han ikke det, for det en kraft. Det en Guds kraft til frelse. For hva det som tror faktisk? Den hellige ånd krafta som skaper tro. Som skaper den her troen på at han elsker meg, så det hemmelighet. Det den hellige ånd som viser deg korset. Det den hellige ånd som viser deg blodets kraft. Den hellige ånd som viser deg at han ordet midt iblant oss. Det hellige ånd. Og hvis den hellige ånd får lov å overskygge hver og en enkelt av oss, så skaper det tro, ikke på vår egen evne til å tro, men på han som troens opphav som han også fullhender. Jeg vil ha masse hellige ånd. Uten han kan jeg ikke puste. Uten han kan ikke jeg leve. Uten han kan ikke jeg forstå skriftene. Uten han kan ikke jeg se noe som helst. Uten han kan ikke jeg se alle Guds velgjerninger. Men vi kan da være snille med hverandre, men det ikke det samme hvis ikke du har Guds kraft over det, sant? Skyggen av Peter. Det var ikke bare for sikt. Altså hadde jeg hatt det med noen som sier, åh, jeg skal ønske av skyggen til Peter. Åh, tenk når du blir så kraftig, du. At jeg bærer av skyggen, og jeg skal bare gå ned ved gata. Men jeg tror jeg hadde vært så stresset for å få denne skyggen til å treffe alle jeg, fordi jeg hadde vært så glad i alle, at jeg hadde liksom, jeg kan prøve den veien, den veien. Jeg hadde vært helt stresset på at jeg skulle prøve å få treffet folk med denne skyggen. Det jo ikke meningen at du skal ha en skygge som helbreder, det jo meningen at du skal bare være bærer av hans nærvær. Det skal være at han skal komme og være over deg. Jesus kom som fullt ut menneske, og den hellige ånd kom over han og ble værende. Det noe vi kan få lov til å oppleve og erfare, og det ikke en følelse, men det et faktum. Ja, nei, jeg føler ikke i dag at jeg har den hellige ånd. Nei, da den ikke her da. Vet du, han faktisk ikke redd for deg. Han ikke redd for deg i det hele tatt. Han har sagt, vet du hva? Jeg har satt mitt seil på deg. Jeg har plukket deg ut. Du har forlovet med Kristus. Seilet den hellige ånd. Det forlovelsesringen din. Og du trolovet med Kristus. Og du bruden. Og du skal få lov å vandre med han i all evighet. Og det skal den hellige ånd sørge for. Og få rødde opp i dette med både brudekjoler og alt det der styret der som så mye mas. Og Jesus ønsker seg en brud som rede. Han har ikke lyst på en vettaskremt som sitter og gjemmer seg bak hjørnet og bare hun kommer snart og henter meg. Han har ikke lyst på en sånn brud. Jeg lykkelig gift, veldig lykkelig gift. Veldig lykkelig gift. Jeg lurer på hvordan det bryllupet hadde vært hvis jeg endelig hadde fått tredd på meg denne kjolen og stått og gjemt meg, men nei, jeg er så redd for Bjørn, og jeg vet ikke om jeg skal, liksom, om jeg skal tørre å gå, og alt dette her. Altså, og kanskje liksom litt sånn halvbystet, kanskje litt deprimert også da, egentlig kanskje full av medisiner, fordi at jeg egentlig har vært så skikkelig syk lenge, og liksom litt sånn på halv tolv. Nei, Jesus vil ha en rein og glad brud, ja. Som gleder seg. Som gleder seg til å møte ham, som har vært sammen med ham, som har vært på, unnskyld at jeg bruker sånne uttrykk, men vært på date med Jesus. Er det lov å bruke? Kanskje ikke for meg, eller? Dere må bare tilgi meg hvis det blir for gærlig, altså. Men jeg synes det nydelig. Jeg elsker høysangen. Hvordan Jesus ser på bruden sin og elsker å bare møte oss igjen og igjen og overskygge oss med sitt kjærlighet. Han sier bare, kom ut! Kom ut, jeg vil se deg! Åh, din skikkelse er fager! Og vi sånn, nei, vet du hva, det måtte han spørre. Jo, men det var rett. Han eller du. Han ønsker å være sammen med oss hele veien, ikke bare i himmelen, men her og nå. For at når han får lov å overskygge deg, så det som blir født da, det av han. Så kan du si om du har en drøm om å kanskje bygge et firma, eller du har en drøm om kanskje å stå og tale en gang, eller kanskje reise til India, eller om du har bare en drøm om å ha liksom en 8, 10, 15, 20 barn, og du sier, ikke vet jeg, aldri godt å vite hva folk vil ha. Min oldemor var, jeg tror det var 16 unger hun fikk. Jeg tror ikke det var drømmen hennes da, men det var noe annet. Men det noe med dette, Jesus ønsker å være sammen med oss for å
smelte sammen med oss ved den hellige ånd og overskygge oss. For at vi klarer ikke dette selv. Vi klarer ikke. Vi klarer det bare ikke. Og hvis vi skal være lys, som min snakker om, hvis du skal være lys, så må du faktisk ha fyr i lampa. Du må ha olje på lampa. Det hjelper ikke om du har en tørr kvist. Altså, det er ikke eneste er fint at du tar fort fyr. Da. Så det er en fordel hvis du kommer hit som en tørr kvist, så skal du få ordne med det. Men jeg har til min store forundring opplevd at jo mer jeg legger meg på alteret på en måte, jo mer jeg sier Herre, ikke min vilje, men din. Jo mer jeg legger frem med stoltheten min, staheten min, alle disse her tingene, at jeg skal gjøre selv. Jeg har vært sånn siden jeg var liten, mora mi holdt på å bli gæren av meg, for jeg skulle alltid gjøre selv. Skulle spise selv, skulle gå selv, skulle alt skulle gjøre selv. Enda jeg ikke klarte at jeg skulle gjøre selv. Og det var sånn en greie som man har med seg, det var jo charmerende, og så koselig hvis du skulle gjøre alt selv. Ja, men det ikke det, skjønner du, i Guds rike. Det ikke nysselig i det hele tatt når du prøver å gjøre alt selv. For han sier litt, vet du hva? At jeg vil gjøre det i deg og gjennom deg. Slutt å protestere! Det nesten sånn, kan du si, jeg husker vi lærte sånn der livredningskurs, ikke sant, om hvordan du skulle redde folk når de var ferdig med å drukne. Og når de kava og bæla som mest, og du ikke fikk dem i land, så skulle du egentlig, så skulle du da på en pen måte slå til dem da. Sånn at de ble bevisstløse, så du kanskje kunne få redda dem. Og noen ganger føler jeg at Jesus er nødt til å slå meg helt ut, så han kan få dratt meg i land. For at jeg kaver så fælt. Jeg vil så gjerne, fordi jeg elsker han så inderlig, så vil jeg så gjerne gjøre alt så utrolig bra, at han må innimellom bare slå meg sanseløs, så tror han ikke sånn da, men sånn helions knockout. Hvis ikke du vet hva det er, så er det veldig behagelig. Men veldig, veldig, veldig godt når det hellige ånd overskygger deg. Jeg opplevde det, jeg vittnet om det her tidlig, så vittnet om det ganske tidlig, hvordan jeg var en gang en sånn sopp, at jeg trodde i hvert fall selv at jeg var en sindig predikant. Kjempeflink. Hadde innledning, tre punkter, avslutning. Jeg hadde gått på bibelskole, hadde lært meg absolutt alt som var. Synes jeg var skikkelig flink, egentlig. Jeg så ikke så veldig mye til så veldig mye tegn og under, men jeg så noe en og annen greier, da. Og jeg talte i tunger og alt det her, men likevel så var det liksom, ja, det var tant, da. Det var jo det, må jeg si det. Det var ikke så mye som skjedde sånn, egentlig, da. Jeg trodde på skriften, jeg var ivrig nok, det var ikke det, altså. Men i alle fall, jeg var jo dødt i den hele gang med alt det her, men så var det plutselig et tidspunkt hvor Jesus bare dro på hjertet mitt og sa at, vet du hva, jeg vil ha mer av deg. Vi sier, jeg vil ha mer av deg, Jesus. Nei, han vil ha mer av deg. Han vil ha mer av oss. Han vil ha hele, han vil ha 100%. Han. Og på det tidspunktet der, så jeg vet ikke helt hva jeg tenkte på, men i hvert fall så sa jeg noe ja. Og da kom den hellige ånd over meg på en sånn måte at jeg var ikke meg selv på 3 uker. Altså, jeg må si, jeg var ikke meg selv. Jeg var ikke bekymret engang. Jeg hadde ikke den eneste bekymret. Jeg var ikke meg selv. Det var helt merkelig å gå sånn, ikke være bekymret for noen ting. Ingenting. Eller jeg hadde ligget våken om nettene, liksom. Hva skal jeg få betalt i regningene? Hva må ordne? Hva med det? Hva med det? Hva med det? Hva med det? Og når hellige ånd kom og overskygget meg, så plutselig så var jeg helt bare sånn, sammen, jeg er helt i orden. Ta det du, Jesus! Og så kom det plutselig et sånn svær regning, og jeg bare, normalt sett så skulle jeg jo fått liksom både, ja, både panikk og litt hell, ikke sant, og lagt i Bibelen og fasta og bedt, og jeg vet ikke hva jeg hadde holdt på med. Men i hvert fall, så kanskje da var jeg sånn der, Jesus, dette ditt problem, vær så god. Og så, altså det var jo en helt merkelig måte å gjøre det på, egentlig, men du vet hvor deilig det var å bli slått ut på den måten der. Og jeg rett og slett, det finnes en dimensjon hvor du faktisk er ikke bekymret. Det går faktisk an. Når den hellige ånd overskygger deg. Da går det an. Det går ikke i deg selv, sånn at du kan tvinge deg selv til ikke å være bekymret så mye du vil. Men når den hellige ånd overskygger deg, så har du ikke en bekymring i livet. Du bare vet deg, Gud er min far. Han har store lommer. Han har sagt at han skal passe på meg.
Han har sagt han skal aldri slippe meg, aldri forlate meg, noe som helst. Han har gitt meg absolutt alt med ham. Han har gitt meg en hellig ånd. Han har gitt meg alle ting. Og han kan ikke ljuge, så da ordner det seg. Nei, men det var da enkelt. Gjør det noe, om det litt enkelt? For det han som forærer, ikke oss, sant? Jeg opplevde det siste da, så jeg opplevde til min store forundring at denne vandringen har endret meg veldig mye. Kanskje det burde ha endret alle andre? Kanskje det burde endret mannen min litt? Nei. Ja, denne vandringen har endret veldig mye av måten jeg har vært ut på. Etter at jeg har sagt ja igjen og igjen til å la ham overta. Og nå høres jeg fryktelig heldig ut, og det er det jeg er litt redd for at jeg skal være, men det er ikke det. Men jeg, på en måte, det er litt sånn at det, før så tørte jeg ikke å si ja når Jesus ba meg om å gjøre ting, men nå tør jeg ikke å la være. Det er liksom en forskjell på det. Jeg tør ikke å la være. For det første så er jeg grusomt nysgjerrig, så jeg er redd for å gå glipp av noe. Det er en ting. Jeg er så veldig nysgjerrig. Jeg skal ikke gå inn på den historien, for den er ikke bra. Men uansett, jeg er veldig nysgjerrig, så jeg er veldig redd for å gå glipp av noe. Men i hvert fall så er det med dette at jeg vil være med på det han gjør. Jeg vil være med på det han gjør, jeg vil se det han gjør, jeg vil se hans... Og ergo så blir det sånn at jeg kaster meg i armene hans igjen, og igjen, og igjen, og igjen. Uansett, jeg sier, vet du hva, altså skaper meg et rent hjerte. Skap i meg. Altså, det er noe med det, uansett hvor mye du rødder denne potetåkeren, neste år så kommer det steiner opp hver eneste gang. Det er helt utrolig. Du tror du har tatt vekk alt, og så kommer det nytt, og så kommer det nytt. Og det er sinnets fornyelse. Og jeg har masse groms fortsatt, jeg er ikke det. Men jeg begynner å se noe. Som jeg synes er litt sånn spennende, fordi at jeg begynner å se og høre vitnesbyrd om at Gud berører menneskeliv. Bare ved å være i dette nærværet, denne skyggen. Og det synes jeg er litt spennende. For da er det ikke jeg, og da trenger ikke jeg å gjøre noe. Sist jeg var her, så var det en broder her som var oppe og vitnet om helbredelse. Jeg står jo på Bastunens røst, og det er 30 år med nerveskader. Det var voldsomt til skryt. La oss skryte av Jesus. Og jeg husker så utrolig godt når han kom til forbønn. Hvordan jeg bare sto der og følte meg bare som jenta til Jesus og tenkte, hva gjør jeg nå her? For han sa jo ikke hva det var. Og det er ikke noe, det er vanskelig å være enig i bønnen hvis ikke du vet hva man ber om, altså. Men han sa ikke hva det var. Og mens han står der, så kjenner jeg bare dette Guds nærværet, hvor Helligånd bare overskygger hele samtalen, hele alt sammen, hvor det ikke er jeg, og det er ikke han. Det er ikke hans tro, det er ikke min tro. Det er Gud. Det er Jesus som står her sammen med oss. Og så vet ikke jeg hva som foregår, for jeg bare ber. Og jeg bare merker at noe skjer i hans... Men det, alt er stille, alt er bare vakkert. Men det er noe med det, når den hellige han gjør ting, så er det bare... Altså, han overskygger alt. Og dagen etter så kommer han og forteller at han har blitt helbredet i det der. Var det fordi jeg var så flink til å be? Nope. Var det fordi han var så flink til å be? Nope. Var det fordi at det liksom var sånn der, akkurat når vi bare kjente at det bare, men akkurat nå er kraften her, liksom du er helt bred, du bare kjenner det som det er ildtunger ut av fingrene. Nei. Det er to mennesker som står sammen og henvender seg til Jesus i all enkelhet og lar han overskygge hele samtalen. Og i det så sitter han med et vitnesbyrd om at Jesus har rørt ham. Den forrige runden om den der kul i foten, og det var jo også helt nydelig, altså, det var ikke sant, forbønnskø. Ikke sant, du står i forbønnskø, venter, og det kan jo ta tid da, det er en fordel å være tålmodig hvis man skal ha noe fra Jesus, og i hvert fall fra meg, men uansett. Og når du kommer, så står jeg, så ser jeg bare på meg og sier, vil du skal be om, ja, nei, jeg vil ha mer av Jesus, ja.
sier at vi har fått alt. Ja, da, men det alltid mer. Alltid mer. Ja, så sier jeg, ja, og forresten, så har jeg en kul under foten. Jeg sier, så jeg gjør det vondt nå, ja. Og jeg så, uttråkket meg, ja, det var vondt. Jeg sier, ok, greit, sett deg på en stol. Og så får jeg lov å se. Spør jeg, skal jeg ta med meg sko? Ja. Og da hadde jeg ikke bedt, jeg hadde ikke gjort noen ting. Ingenting. Jeg bare var der. Det var et gudsnærvær i rommet her, som var bare helt enormt. Og så hun setter seg ned, så det blikket hennes når hun oppdager at den kuren er jo ikke der. Og hun prøver å forklare, ja, den har vært der altså. Ja. Og jeg ser på henne og tenker, liksom, er du helt sikker? For den er ikke der. Den er borte, og mannen hennes måtte sjekke det og alt. Hva var det? Var det min bønn? Var det hennes bønn? Var det noen av oss som trodde så utrolig hardt for denne kuren? Jeg visste jo ikke at den eksisterte engang. Nei, det er Guds nærvær. Det er når den hellige ånd er til stede for å berøre mennesker. Trenger vi den hellige ånd? Vi trenger han. Uten han er det umulig for oss å forvalte det Gud har gitt oss sånn at Gud får ære. For når vi forsøker å gjøre dette her selv, da blir det bare oss. Så jeg tror, skal jeg preke om det hele ånden igjen? Ja. Jeg klarer ikke å la være å peke på den kraften som Jesus talte om, løfte ifra Faderen. Løfte om den hellige ånd. Jesus sa, det er bedre for dere at jeg reiser, for hvis ikke så kan ikke jeg sende den hellige ånd som Faderen har lovet. Og når han kommer, og han har kommet. Han kom på pinsefestens dag, og han fylte hele huset der de satt. Og så fylte han hver eneste en. For de var i enhet i ett sinn. De var alle samlet med ett sinn. De hadde blikket rettet inn. Nei, jeg vet ikke om jeg får til noen ting. Det var ikke det. Det var rettet imot ham, imot dette Guds nærværet. De var fokusert på det at han som har lovet at han skal berøre oss, han skal komme. De kjente til de gamle skriftene. De hadde ikke Nytestamentet, men de kjente til de gamle skriftene. Han som svarer med en hellig ånd og ild. Han som svarer med ild, det er Gud. Og når de hørte lyden, som var kjent ifra gamle tider av, så gjenkjente de det ifra skriftrullene, ifra undervisningen fra synagogen. Mange av dem hadde blitt undervist kanskje fra de var 5 år gamle. De gjenkjente dette fra Gud. Og når ildsøyla sto der midt iblant dem, og de delte seg og satte seg som tunge på hver enkelt, så visste de at den Gud som svarer med ild, som Elia hadde sagt, det er Gud. De gjenkjente dette her. Og de ropte på det, og det var 120 stykker, det var ikke kun apostlene. Det var kvinner og barn og fiskere og legmenn i alle slags former og fasonger. Det var alle slags type folk. Det var for alle sammen. Og reaksjonen deres var ikke det. La oss bare ha et lite stille bønnemøte her nå, og så lukker vi døra. For her du hører hvor du stormer der ute, og her er det fredfullt og tyst. Resultatet var at de flomma ut på gater og streder, og det skjedde så utrolig mye i det de beveget seg ut. Det var overnaturlige dimensjoner av ting som ikke de kunne klare før den tid. Trenger vi den hellige ånd? Ja. Men du skjønner, vi må, som Maria sier, jeg er Herrens tjener, eller jeg er Herrens tjener inne. Meg skje som du vil. Hans vilje er at du skal bli ikledd kraft for hverdager. Du skal bli ikledd kraft. Du skal forstå at du er avhengig av denne kraften. At uansett, du kan be så fint du vil, men hvis ikke den hellige ånd salver bønnen din, så går den bare rundt i din egen stue. Men når den hellige ånd salver ordene dine, når den hellige ånd driver deg til bønn, når Guds kjærlighet og Guds ånd driver deg, så er det bønner som går rett til tronrommet med en gang, for det blir båret av ham som har født dem i deg, for han velsigner kun sitt eget. Og når du da ber, så legger han til det han har, og det blir bekreftet med det medfølgende tegnet under. Ja, men dette er jo bare for forkynner og evangelister. Nei, det
Den løgnen kan du ikke tro på, for det for alt Guds folk. Alt Guds folk. Alt Guds folk. Men det du som må gripe det. Det ikke sånn at du kan liksom bare komme og få en sånn der quick fix. Be for meg sånn hvis jeg får den hele gang og inn. Jo da, jeg kan det. Hvis hjertet ditt har ropt i lengsel etter ham, om det så har vært om 3 sekunder, for han hører hjerterom. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Og når han hører det hjerteropet, og han hører at dette her er noe du faktisk ønsker og vil, så er han mer enn villig til å overskygge deg. Kanskje du tenker, ja, men jeg har ikke lyst til å bli døpt i den hellige ånd. Ja, greit det. Men du har kanskje lyst til å bli helbredet. Det er ikke det samme som å bli døpt i den hellige ånd, da. Det driver ikke med det. Men jeg sier, den hellige ånd, når den hellige ånd kommer over deg med denne kraften, så slår det ut diagnosene dine. Jeg hører stadig vitnesbyrd om mennesker som har vært i dette nærværet. Nå delte jeg bare 2 som var herfra siden jeg delte på Bastunens røst. Men det er mennesker som har bare vært i dette nærværet. De har bare vært badet i Guds utrolige omsorg og kjærlighet og kjent dette dype nærværet. Og diagnoser som har vært i årevis. Ting som har vært trøbbel med synene, trøbbel med fordøyelse. Jeg har en som har vittnet, det står faktisk på hjemmesiden min, så det er også lov til å dele. Fra juni i fjor så har Gud bare endret hele systemet hennes. Det har gått med nesten 30 kilo. Fra å bare ha lyst på godteri og jeg vet ikke hva, så fikk han plutselig lyst på masse grønnsaker. Fikk lyst til å trene, fikk lyst til å gå, plutselig har Gud bare endret hele forbrenningen, hele blodsukkeret hennes og alt mulig rart. Jeg ba ikke om det. Men det var det hun trengte. Og i det Guds ånd overskygget henne, så bare smalt den diagnosen rett ut. Og hun er i full fart i gang, og det var helt nydelig å se hva Gud kan gjøre, hvis vi er villige til å legge oss ned og si, ok, Herre. Ja. Iklem med denne kraften. Ikke nødvendigvis for å tale i tunger, men iklem med denne kraften, så jeg kan se bort ifra det menneskelige med min diagnose, det menneskelige med min frykt, det menneskelige. Iklem meg det her, sånn at jeg kan slippe å gå og være bekymret hver dag. Iklem meg det her, så jeg kan få lov å ha fred og glede hver dag. Iklem meg det her, så jeg kan få lov å gå i troens hvile. Jeg trenger den hellige ånd. Og det står, bli fylt av ånden. Det betyr igjen og igjen og igjen. Og det betyr ikke 3 dråper på hodet. Det betyr, bli fylt. Til randen, til begre flyter på hodet. Og da kan det hende at du er ute og spasserer. Og så er det plutselig noen som opplever at du blir berørt av Guds kraft i det du passerer. Kanskje du ikke får det med deg en gang, men det gjør de. Jeg tror det er meningen det at vi som Guds folk skal være bærere av hans nærvær på en sånn måte. At det ikke er noe sånn der å se hva jeg har fått til. Men en sånn måte at uansett hvordan vi føler oss, så vet vi at han virker i oss med kraft. Og man kan føle, man kan kjenne Hellige Ånd, ja. Men det er ikke alltid man gjør det heller. Men du skal kjenne ham på frukten. Hvis frukten er glede, fred, hvis frukten er et ønske om å være sammen med ham, hvis frukten er et ønske om å fortelle om ham, hvis frukten er et ønske om å forstå og lese skriften og gå på møter og være sammen med de hellige, hvis det er frukten i livet ditt, da er det rett om. For den hellige han driver oss. Jeg forventer at han skal berøre menneskeliv også denne helgen. Har han forandret seg? Jeg ser det hver eneste helg som jeg er ute nå, og jeg står bare i forundring. Det handler ikke om at det Solfrid har vært så flink. Det handler ikke om det. Det handler ikke om det, men det handler om å gå til sides og la ham få lov å gjøre det han vil.
Vi har sett rygger som har blitt rette, vi har sett betennelser som har forsvinnet, vi har sett magesår, for jeg tror 4 eller 5 sår I magen, bare helt borte. Vi har sett alt, rett og slett, ikke fordi vi så, altså Bjørn jo med og ber, han har jo gavt å be for syke, og, men det ikke fordi han så flink heller, det fordi jeg til Guds kraft. Guds kraft her, og det en tid nå, hvor Gud så opptatt av å helbrede sin menighet. Tidligere så var det veldig lett på gater og streder å be om folk ble helbredet I hytt og gevær. Og det var liksom sånn, yes, men ingen I menigheten. Jeg husker som nyfødt, så var jeg håpløst å be for syke I menigheten, fordi liksom, de klarte ikke å ta imot helbredelse. Nå hører jeg rapporter fra andre forkynnere også, at I Guds menighet, folk blir helbredet overalt, altså. Jesus virkelig opptatt av å gjenreise sin menighet. Han virkelig opptatt av å berøre deg og gjenreise deg. Han ser ikke på alder, han ser ikke på status, han ser ikke på noe. Han lyst til å gjenreise sin menighet. Han lyst til at vi ikke skal være en gjeng med såra folk som ligger strødd overalt etter den krigen vi har vært I. Han ønsker å gjenopprette oss, så vi igjen står I tro og forteller om hans velgjerning. Og det driver han med nå på fullt nivå. Jeg hører rapporter fra hele Norge. Folk blir helbredet overalt, både til indre ting og ytre ting. Og det, Gud på ferde, altså. Så derfor har jeg forventning. Derfor har jeg forventning. Så når vi går over I forbønn nå, så forventer jeg at han skal overskygge deg. Men han må ha din tillatelse. Og når vi da står sammen, det 2 og 3 blir enige med å få, det skal vi få. Når vi står sammen I bønn, og bare, så det ikke din bønn eller min bønn. Men det han som ber gjennom oss, og han får bønnesvar hver gang. Så jeg forventer en hev med ting som skal skje her. Ja, det har vi all grunn til. Ja. Men han skal overskygge oss. Og I tillegg må du huske det at når han overskygger deg, når du går ut herifra, vær opps. For da vil skyggen din falle på de rundt deg. Og det kan påvirke omgivelsene dine veldig positivt. Du kan risikere at når du kommer hjem, og så legger du hånda kanskje på hotepsilantet fra puderen din til ektefellen, jeg vet ikke hva du har hjemme, så bare spretter de opp, bare løp over det. Det skjønner jeg litt overskygget. Skal de ha litt av skyggen min? Det skjønner Jesus med meg. Gud med oss. Amen. Takk, Jesus. Kjære, vi må spare litt I morgen. Jesus. Takk, Herre Jesus. Takk, Herre Jesus. Herre. Herre Jesus, takk for at din ånd så sterk midt I blant oss for å peke på deg, far. Du som den evige far, du som Gud, du som den som har skapt oss, du den som elsker oss, du han som bare har hele universet I din hånd, og du den som virkelig ga alt for oss, Herre. Takk, Herre, at du opplyser Jesus for oss. Takk, Helligånd, at du til stede her. Jeg kan kjenne at du til stede. Vi kan kjenne at du her. Så, Helligånd, jeg bare ber om at vi skal få lov å kjenne at du forsterker ditt nærvær. Du her med full fylde, men hjelp oss til å kjenne det, og kjenne det igjen. Helligånd, jeg ber om at du skal berøre hver eneste. Jeg ber, Herre, om at illen skal falle. Jeg ber, Herre, om det. Takk, Jesus. Takk, Herre Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Takk, Herre Jesus. Skjønner han veldig. Takk, Jesus. Jeg ba før I dag, jeg må bare fortelle det mens vi her I bønnen. Jeg bare ba før I dag, og da fikk jeg se. Jeg tenkte, det kan ikke stemme, men jeg blir minnet på det igjen, så jeg skal dele det. Så, da fikk jeg se, jeg følte på en måte at jeg så akkurat som det var Guds kraft over forsamlingen, men jeg så ild som falt på hodene. Jeg så ild som falt som sånne små flammer som bare falt ned og var enkelt. Og for de som villige til å ta imot. Så jeg bare tenkte bare, Herre, hvis det var deg I det her, så bare be, la det skje. La det skje.
Herre, la ilden falle. Sett hjertet i brann, Herre. Herre, la det være brennende hjerte, la det være brennende sjel, la det være en sånn første kjærlighetsild som bare brenner i hjertene til å igjen drive seg om det, Jesus. Herre, la din ild falle, la din ild falle over oss, Herre, for å brenne bort det som av oss. Bare brenn bort alt av lenker og bånd, alt av begrensninger, alt av stolthet. Brenn det bort, Herre. Og Herre, rens oss og lytter oss og gjør oss klare. Takk, Jesus. Å, Herre, du hellig. Å, du hellig. Takk, Herre. Herre, du hellig og du rein. Rens oss, Herre. Rens oss, Herre, fra alt som av diagnoser, og alt som av skyld, og skam, og synd, og dårlig selvtillit, og angst, og alt som bare henger ved oss her. Nei, den er styrt opp, jeg stikker den her skikker. Jesus, det er den her skikker den her. Skikker den her skikker den her. Ibla basa korbi aba da mi. Hava kaniri se ki bora karni. Sere la landuri bo shit na la kato. Boi bala ba boride, ba si bora bala cer bara di. Akru ka ba vanstia na bas nedia ba shorma. Og du sier at er det her for meg? Er det virkelig for meg det som er forkynt her i kveld? Men jeg taler til deg nå, akkurat nå, at det er akkurat for deg. For jeg ser ikke på deg slik som du ser deg selv. Jeg ser deg slik som jeg ser deg. Du er elsket. Jeg renser deg. Jeg har tatt meg inn i din famn. Der får du lov å ligge. Ren og hvit som den vakreste rose. Så det her som er sagt i kveld er akkurat for deg. Åpne ditt hjerte. Åpne deg totalt. Og jeg skal fylle deg. Og det skal flyte ut en strøm. En strøm ifra min trone. Som vil løse alle bånd og lenken. Som vil sette deg fullstendig fri. Samme gjør det kisja bare. Agada da nulu hieti, senda de kila bara sede de di, orma kashiba gala duri va sede di, hava na sakibi di, aisha da pesandur, itta da mashele barrido va se kibu, a kakiru me le diamo, si me le netti vole tisha ka bala batili, laitture va sei bala va scendo bicchietta. O min kraft! Min kraft! Min kraft er mektigere enn noe annet i denne verden. Min kraft er den som bryter. Min kraft er den som setter fri. Min kraft er den som helbreder. Min kraft er den som løser. Min kraft er den som er full av tverdighet. Min kraft er den som gjør mer enn alt. For min kraft, det forventes i din skrøpelighet. Du skal ikke se på deg selv. Hellige han har talt i hjertet ditt. Så
går vi over i ettermøte vitne. Du skal vite det at du et kamera her, men vi slår det av under forbønn, så du blir ikke filmet på noe vis. Dette her er hellige øyeblikk. Hellige øyeblikk. Så bare kom i Jesu navn. Han kan alle bare reise seg, så ikke alle føler seg som veldig dumme, så bare alle reiser seg, så bare vi i bønn. Så kommer du hvis du kjenner at du ønsker å ha forbønn. Så vi flere her som ber, og det Jesus du vil ha.